Hold dere fast. Jeg vil gjerne dedikere denne låta til nabobygdas flotteste dame. Linda! Hei! Yes! Jeg kom på NM Rock! Hæ? Og du vil at jeg skal kjøre 2 drittunger over halve Norge for 5.000 kroner? Ja. Den er jo awesome! Dere kommer og ser på, ikke sant? Begge to. Rock and roll! Hvor er vanen min? Få den sykkelen din! Det er en politisak! Du har ganske kule foreldre som lar deg være med på det. Tromsø! Du må se hjelp på meg! Du må se hjelp på meg! Må jeg få kloa i den gutten der? Lappen til Tilda, tillatelsen, den er falsk. Jeg har jo ikke lappen engang, det er jo... Hæ? Har du ikke lappen? Her er de, Los Bandos Immortales! Og rocken er Hold dere fast.